Folle, vi har hørt mye om hanskene dine. Hva vil du fortelle om dem? Nei, det Roysch, da. Det tysk, selvfølgelig. Så det et par toppkeepere som, som bruker det, og det, da må vi også gjøre det. Og så har vi et par splittet nye Copa Mundial, hvite for anledningen. Så det made in Germany, selvfølgelig. Det tysk kvalitet over hele linja. Da har vi han midtbanestrategen her på høyre flanken. Som har Nike, noe sånn ræl. Men det står Stefan, eller SE17 da. Det det han mest fornøyd med. Men det funker sikkert det også. Men for deg så det tysk kvalitet som gjelder? Tysk kvalitet, ja. Hele veien. Og du har kanskje som målsetning å beholde skoene like hvite når kampen over? Nei, det skal være litt dritt på dem. Så, men det, jeg gleder meg til å, jeg har sittet med dem i sofaen bare, men det blir bra. Endelig innvier skoene. Ja, det blir deilig. Liten askepott. Hva sa du nå? Askepott. Askepott? Ja, askepott. Bredesen sa du får dessverre ikke vært med selv, men 12-1, tror du det holder inn? Ja, jeg tror det holder faktisk. Hvor viktig det å vinne den matchen her? Det mer viktig enn det folk tror egentlig. Det første gang det blir avholdt en sånn match, og vi blir historiske hvis vi vinner. Det en veldig fin pokal vi kan få. Jeg har ikke sett den det, men det jo sånn gammel overtro, skal jeg ikke se på, i hvert fall ikke ta på pokalen før vinneren, så jeg får bare få hånda på slutten. Hvordan går det med skaden din? Ja, det kommer seg, det gjør det. Du er klar til det gjelder i playoff?